Hej Maria, nu har du vunnit en kanne, en Alfie-kanne fra Synergi til dere to. Takk for det. Ja, kan du spørre deg bare helst oss hva du tekst vi til dagligt? Ja, jeg arbeider i apoteken. Ja, hva? Som kokker. Kokker? Ja. Ja, og i kantinen ikke hjemme? Ja. Hva for godt få det etter? Det er menyen tomatsoppa. Ja. Den har suppe og sånn frutja der, for at vi har kjøtt liv, og det er litt vikskifte. Ja. Men annars får det høytan mat og nesten kvante høytan mat. Ja. Annars frokost, man kallar det. Ja, lekkert. Det er så til arbeid her. Ja, døylig, man drar med øyne vel. Det kom folk, ja? Ja, nu har vi ikke tvei nødt mannfolk i husen, det er det joho. Ja. Annars er det ikke nekve. Men annars er det mannfolka. Nei, konfolka. Konfolka arbeidsplass, det kan man godt säga. Vi er omlai ut vi omlai trus, konfolk, eller folk altså. Ja. Og med innbarsne konfolk. Det er ikke at vi hånd om menn. Og ja, det er funnest slag. Jeg gjør mer til omlai fjørt kvante. Så jeg har nok fått til så. Men kan hända kaffekannan, hon ska alltså ha en till. Hon får rejma. Ja. Funnast det, tack för det. Till väl. Ja.